Dawa på norsk. Profeten Lot al-Islam. Beskrivelse av folket Sodom. Profeten Ibrahim al-Islam forlot Egypt sammen med nevøen hans Lot al-Islam, som deretter dro til byen Sadum, som lå på den vestlige bredden av Dødhavet. Denne byen var fylt med ondskap. Innbyggere i denne byen ranet og drepte reisende. En annen vanlig ond gjerning blant dem var at menn hadde sex med menn istedenfor med kvinner. Den unaturlige handlingen senere ble kjent som sodomi etter byen Sodom. Det ble øvd åpent og uten skam foran alle. Lot al-Islams budskap. Det var på høyden av disse forbrytelsene og syndene som Allah avslørte for profeten Lot al-Islam at han skulle innkalle folket til å gi opp deres usømmelige oppførsel. Men de ble så dypt sunket inn i deres umoralske vaner at de var døve for det budskapet Lot al-Islam kom med. Overbelastet av sine unaturlige ønsker nektet de å høre på Lot al-Islam, selv da Lot al-Islam advarte dem om Allahs straff. Men i stedet truet de med å drive ham ut av byen hvis han fortsatte å preke. Allah sier i Koranen: folk av Lot al-Islam som bodde i byen Sodom i Palestina, nektet å tro på sendebudene da broren deres Lot al-Islam sa til dem: vil du ikke frykte Allah og adlyde ham? Sannelig, jeg er en pålitelig budbringer for deg. Så frykt Allah og hold din plikt overfor ham og adlyd meg. Jeg ber om ingen belønning fra deg om min beskjed om islamsk monoteisme til deg. Min belønning er bare hos Herren av Alamin. Nærmer du deg menn blant verden og lar dem som Allah har skapt for deg, dine hustruer, være? Nei, du er et overtredende folk. De folket sa: hvis du ikke slutter å Lot, sannelig, du vil være en av de som blir drevet ut av byen. Lot al-Islam sa: jeg er faktisk av dem som avviser med alvorlig sinne og raseri deres ondskapsfulle handlinger av sodomi. Min Herre, redd meg og familien min fra det de gjør. Så vi reddet ham og hans familie, alle bortsett fra en gammel kvinne, kona til Lot al-Islam, som ble igjen. Koranen kapittel 26, vers 160-171. Lot al-Islams kone. Gjerningene til Lot al-Islams folk gjorde hjertet hans trist. Deres ufattelige rykte spredte seg gjennom landet mens han slet mot dem. Etter hvert som årene gikk, fortsatte han med misjonen, men til ingen nytte. Ingen svarte på hans oppfordring og trodde på ham bortsett fra familiemedlemmer. Og til og med i hans husstand trodde ikke alle medlemmene på ham. Kona til Lot al-Islam, som nå al-Islams kone, var en vantro, ikke troende. Den allmektige Allah sier i Koranen: Allah ga et eksempel for de som var vantro. Noah al-Islams kone og Lot al-Islams kone. De var under to av våre rettferdige tjenere, men forrådte dem. Så de var dem ikke til nytte mot Allah, og det ble sagt: gå inn i ilden sammen med de som skal tre inn i det. Koran kapittel 66, vers 10. Engler kommer for å møte Lot al-Islam. Hvis hjemmet er stedet for trøst og ro, fant Lot al-Islam ingen, for han ble plaget på begge sider inni og utenfor hjemmet hans. Livet hans var kontinuerlig tortur, og han led sterkt, men han var tålmodig og standhaftig med folket sitt. Årene gikk etter, og fortsatt trodde ingen på ham. Men i stedet fornedret de budskapet hans og hånet ham samtidig som de utfordret ham. Koranen kapittel 29, vers 29. Overveldet av fortvilelse ba Lot al-Islam til Allah om å gi ham seier og ødelegge de korrupte. Derfor forlot englene Ibrahim al-Islam og satte kurset mot Sodom, byen til Lot al-Islam. De nådde byen på ettermiddagen. Den første personen som fikk øye på dem var Lot al-Islams datter, som satt ved elven og fylte kannen med vann. Da hun løftet ansiktet sitt og så på dem, ble hun lamslått over at det kunne være menn med så fantastisk skjønnhet på jorden. En av tre mennene englene spurte henne: «Og hushjelpen, vet du om et sted for å hvile?» Hun husket karakteren til folket i byen og svarte: «Bli her og ikke gå inn før jeg informerer min far og kommer tilbake.» Hun la sin kanne ved elven og løp raskt hjem. «Å far», gråt hun, «du er ønsket av unge menn ved byporten, og jeg har aldri før sett slike ansikter som deres.» Lot al-Islam følte seg urolig da han raskt løp til gjestene sine, og han spurte dem hvor de kom fra og hvor de skulle. Men de svarte ikke på spørsmålene hans. I stedet spurte de ham om han kunne være verten deres.
Han begynte å snakke med dem og informerte dem om temaet til folks natur i byen. Lut al-Islam var fylt med uro og ønsket å overbevise gjestene sine uten å fornærme dem, om å ikke tilbringe natten der. Men samtidig ønsket han å utvide den forventede gjestefriheten til dem som normalt ble gitt til gjester. Forgjeves prøvde han å få dem til å forstå den farefulle situasjonen. Til slutt ba han dem derfor vente til nattens mørke kom, for da ville ingen se dem. Da mørket falt på byen, tok Lut al-Islam med seg gjestene sine hjem. Ingen var klar over deres tilstedeværelse. Så snart kona til Lut al-Islam så dem, snek hun seg rolig ut av huset slik at ingen la merke til henne. Raskt løp hun til folket sitt i byen med nyhetene, og det spredte seg til alle innbyggere. Folk fra byen stormet raskt og spent mot Lut al-Islam. Lut al-Islam ble overrasket av deres oppdagelse av gjestene hans, og han lurte på hvem som kunne ha informert dem. Saken ble tydelig når han ikke fant sin kone. Da Lut al-Islam så folket fra byen nærme seg huset sitt, lukket han døra, men de fortsatte å banke på. Han ba dem om å la de besøkende være i fred og frykte Allahs straff, og han oppfordret dem til å søke seksuell oppfyllelse med konene deres, for det var det som Allah hadde lovliggjort. Lut al-Islams folk ventet til han var ferdig med sin korte preken, og så brølte de av latter. Blinde av lidenskap brøt de ned døra. Lut al-Islam ble veldig sint, men han sto maktesløs foran disse voldelige menneskene. Han klarte ikke å forhindre misbruk av sine gjester, men han sto fast på sitt og fortsatte å trygle til folket fra byen. I det forferdelige øyeblikket ønsket han at han hadde makten til å skyve dem vekk fra gjestene sine. Ved å se Lut al-Islam i en tilstand av hjelpeløshet og sorg, sa gjestene, ikke vær engstelig eller redd, Lut, for vi er engler, og disse menneskene vil ikke klare å skade deg. Da folket fra byen hørte dette, ble de livredde og flyktet fra Lut al-Islams hus, mens de ga trusler mot ham da de dro. Englene advarte profeten Lut al-Islam om å forlate huset sitt før soloppgang. Han tok med seg hele familien bortsett fra kona. Allah hadde bestemt seg for at byen Sodom skulle forsvinne fra jordens overflate. Et jordskjelv ristet hele byen. Det var som et mektig kraft hadde løftet hele byen og kastet den ned i ett støt. En storm med steiner regnet på byen. Alle og alt ble ødelagt, inkludert kona til Lut al-Islam. Englene møtte Ibrahim al-Islam. Den allmektige Allah sier i Koranen om denne historien, og fortell dem om gjestene englene til Ibrahim. Da de gikk inn til ham og sa, salaman, fred. Ibrahim sa ja, vi er litt redd for deg. De englene sa, vær ikke redd, vi er her for å gi deg gledelig budskap om en Guds sønn, som kommer til å besitte mye kunnskap og visdom, Ibrahim. Ibrahim al-Islam sa, gir du meg glede budskap om en sønn når alderdommen har kommet på meg? Vel, hva er da nyhetene dine? De englene sa, vi gir deg gledelig budskap i sannhet, så ikke fortvil. Ibrahim sa, og hvem fortviler over Herrens nåde, bortsett fra de som kommer på villspor? Ibrahim al-Islam spurte, og dere Allahs utsendte engler, hvilken annet oppdrag har dere kommet for å utenom denne gledens nyhet? De englene sa, vi er sendt til et folk som er mujrimin, det vil si kriminelle, vantro, politister og syndere. Alle unntatt familien til Lot. Dem kommer vi til å redde fra ødeleggelsen. Bortsett fra hans kone, som vi har bestemt at hun skal være blant dem som blir igjen. Hun vil bli ødelagt. Da sendebudene englene kom til Lut al-Islams familie, sa han, sannelig, det er du som er ukjent for meg. Englene sa nei, vi har kommet til deg med den pinen som de har vært i tvil om. Og vi har brakt til deg sannheten, nyheten om ødeleggelsen av din nasjon. Og vi forteller deg absolutt sannheten. Reis deretter en del av natten med familien, og du går bak dem, og lar ingen blant dere se tilbake. Men gå videre dit du er beordret til. Og vi forsynte ham om Allahs ordre at roten til disse synderne skulle bli avskåret i tidlig morgen. Innbyggerne i byen kom med glede etter nyheten om de unge mennenes ankomst. Lut al-Islam sa, sannelig, dette er gjestene mine, så skam meg ikke, og frykt Allah og ikke skam meg. Folk fra byen sa, forbudt vi ikke deg å underholde eller beskytte noen av alamin, folk, utlendinger, fremmede og så videre fra oss? Lut al-Islam sa, dette er mine døtre, mitt folks døtre. Hvis dere ønsker å gjøre noe, så gift dere heller med dem enn å bedrive hor. Sannelig,
Ved ditt liv, å Muhammad, i deres ville rus vandret de blindt. Så som Salahs nasjon, pine, forferdelig gråt osv. overhøyde dem ved soloppgangen. Og vi snudde byen av Sodom i Palestina opp ned og regnet ned på dem steiner av bakt leire. Sannelig, i dette er det tegn for de som ser eller forstår eller lærer leksjonene fra Allahs tegn. Og sannelig, de byene ligger rett ved motorveien fra Mekka til Syria, det vil si stedet der Dødehavet er nå. Sannelig, deri er virkelig et tegn for de troende. Koranen kapittel 15 vers 51-77. Allah sier i Koranen, så vi reddet ham, Lut al-Islam og hans familie, alle bortsett fra en gammel kvinne, hans kone blant dem som ble igjen. Så etterpå ødela vi de andre folket fra byen. Vi regnet på dem et regn av pine. Hvor ondt var regnet for de som ble advart. Sannelig, i dette er virkelig et tegn, men de fleste av dem er ikke troende. Sannelig, din Herre, han er faktisk den allmektige, den barmhjertige. Koranen kapittel 26 vers 170-175. Livet til Lut al-Islam etter Sodom. Boken ble lukket på folket til Lut al-Islam. Byene og navnene deres er slettet fra jordens overflate. Borte er de fra minnet, og en bok ble lukket av bøkene til korrupsjon. Lut al-Islam gikk videre mot Ibrahim al-Islam. Han besøkte ham, og da han fortalte historien om sitt folk, ble han overrasket over å vite at Ibrahim al-Islam allerede visste det. Så Lut al-Islam fortsatte å invitere folk til Allah. Det samme gjorde Ibrahim al-Islam. Dem var tålmodige og ventet seg til Allah, og de to holdt fast ved sitt oppdrag med å spre budskapet fra Allah videre. Med dette så takker jeg for meg inntil videre. Wakhiru dawan alhamdulillahi rabbil alamin. All lovsanger og takk til Allah, universets herre. Amin. Ya Rabbul alamin.